Fortell litt om det du sa, de turene. Har du noe favorittminne fra den tiden du var, når du flydde Spitfire? Noe du kan si om det til oss? Bare så mange av det at det tror jeg ikke vil gi meg. Nei, altså det kan ikke trekke ut på en måte. Nei. Men det minnet jeg sitter igjen med veldig ofte, det var hva vi hadde av glede av det tekniske personell. Altså det var jo de som holdt dette gående da. Og vi hadde selvfølgelig en situasjon som liksom ble mer sett på, og folk ble mer opptatt av og så videre enn akkurat hva de gjorde. Men hva ville flyvåpenet vært uten det tekniske personell? Og for vårt vedkommende så var jo dette var jo ofte de som var tatt ut der fra sjøfolk og fra vannfanger og fra den slags type modne folk som kunne holde styr på saker og ting. Og det husker jeg veldig godt. det er en av de gleder jeg har til at jeg fikk gjøre denne oppgaven og ta ut disse folkene fra. Ja. Og det har jo vært med oss da, ikke bare krigen, men jo også efter krigstiden, så var det veldig viktig. Hold kontakten med deg, og du har holdt kontakten med noen av deg, selvfølgelig. Og jeg merker det når jeg kommer sånn som her nå, så er de omkring. Koser meg. I skoletiden så fløy vi jo her opp. Ja. Og, altså, det er langt tilbake i 1936 og 1937 som jeg gikk på flyveskolen. Akkurat, ja, det er lenge siden. Hvor tid var du ute og fløy sist? Nei, det er jo bare en par uker siden på Kjeller. Det ble tatt en tur i luften. Ja. Fantastisk. Ja, så det har så lett for å bli flyvning og så videre, at det er flyvere det snakkes om og så videre. Så. Men du vet, vi består av mye annet også. Ja, klart da. Det er utvendig for virksomheten. Så har vi flyvåpen, og jeg er glad for at vi har på en måte beholdt en gammel, tradisjonell kultur av forholdet mellom flyver og teknisk mannskap. Flyveren får jo gjerne de største avisoppslag og sånn og saker, synes jeg. Men mannskapene, de er nå der. Og der er det et tillitsforhold som du må tilhøre forsvarsgrenen for virkelig å skjønne. Så det er mange ting å fortelle om det som mannskapene gjorde med flyene våre. Pleiet de og vasket de og stelte de og renset de og holdt de like. Det er jo mange av oss som flyr, som drømmer om Spitfire og synes den er så nydelig, flotte linjer. Det er Han er vakker, rett og slett vakker, det er jeg enig i. Ja, det var jeg som sa det, jeg hadde bilder av den over på soverommet. Ja. Og den er nydelig fin. Men hvordan er den å fly, du synes, i forhold til andre fly? Du har flytt forskjellige fly, har jeg forstått. Hva andre typer fly har du flytt? Ja, jeg har flytt så mange typer fly at jeg begynte jo på Morten da. Og så var det Fokkeren, og så var det under krigen, så var det borte i Canada, da fløy vi jo Cornell, men fløy jo Curtis Jager fly. Jeg var instruktør på det, skrev faktisk rettledning for bruken av flyet til flyverne, altså operating manual, som det kallet. Jeg var jo instruktør der borte da, så. Og så fløy jeg Hurricane, så kom Spitfire. Siden krigen så har jeg jo flyttet Mosquito, og Vampire, og Sabrejet, og ja, kort sagt, ja, jeg har fulgt meg litt. Listo er lang, skjønner jeg, men de som er sjefer omkring skal fly selv, der får de en helt annen kontakt med bakkepersonellet enn om de bare sånn mønstrer folk på linjen også. Kjempeviktig.
Fantastisk, og her flyr de på skjermen i hangar 3, ser vi. I forhold til alle de flyene du har flytt, er det noen fly du synes altså spesielt minnesrik tur? Dere ser litt spesielle å fly. Jeg vet jo måten er litt spesiell i forhold til andre fly. Noen er lettere å fly. Overgangen til jets var jo veldig markant. Og jeg fløy jo Vampire da. Og det var vel veldig tidlig ute å fly Vampire. Så den var jo alldeles deilig. Jeg husker jeg var, jeg skal ikke trekke det for mye ut, men det var jo adjutanter som kom Håkon. Og vi var på Buckingham Palace den gangen dronningen der borte ble gifta. Og det var storstad, så han var jo i familie med. Og vi bodde der, og da husker jeg at når det var kommet mot slutten, så spurte jeg om å få dra ut til Hatfield, fordi at jeg kjente John Cunningham, som var en veldig kjent nattflyjager. Sånn, da ville jeg hilse på han, og kongen hadde sans for det og det, så jeg dro til Hatfield, og da satt vi på hans kontor, da hadde det fint, og så pekte han plutselig ned, og så sto der en Vampire på rullebanen, og spurte om jeg hadde lyst til å fly den. og det var en stor opplevelse. Da kom du inn i en sånn, og plutselig så seiler du av gårde, nesten, du er vant til steppelmotor, og så er det en helt annen lyd ut fra en sånn jetfly over et terreng som jeg kjente ganske godt da. Og kom ned og landet. Jeg husker når kongen kom tilbake efter hele dette skulle fortelle sin stav på slottet og en del andre mennesker om hvordan det hadde vært etter saken der, så sluttet de med. Ja, og så var det den dagen da adjutanten hadde viktigere ting å gjøre enn å snakke med enn å passe på meg.